Ja, klart! Vi er på The Stream. Er det videoblogg? Nå er det en dag til vi reiser til Oslo på Showcase. Vi sitter i Auditorium 4. Er du nervøs, Ole? Nei. Men jeg har prestasjonsangst. Jeg har vært litt stresset. Det har vært mange journalister som har ringt denne uken. Vi er litt sliten da. Og vi har vel egentlig aldri øvd på sangen vår. Vi har øvd på sangen en gang. På The Stream, vi er på The Stream. Da gjorde vi alt feil. Men vi skal øve litt i dag og litt i morgen før vi flyr. Og så skal vi fremføre i overmorgen. Nå skal vi øve litt på denne scenen her. For der er det mikrofoner. Dette lover vi. Lover vi. Vi lover å kjøpe luftballong for alle pengene.